Langt inn i Vømmelfjellet har de sett en kall som har gått trali tralei. Det han gammel Thomas som gikk seg vill i 1808 trali tralei. Han høy-hyddelig. Går du i Vømmelfjellet, finner du far at var en så underlig født trali tralei. Det han gammel Thomas, det sprike i myrt og bein uten kjøtt trali tralei. Han høy-hyddelig. For Vømmelfjellet er det heller russi å gå trali tralei. Og treffer du en gammel Thomas, så kjenner du aller meg derifrå trali tralei. Da blir du hei hyddelig. Hey, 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 hey